Hva dere har fått dere nå? Tuva, hva har du fått deg? Dette han. Tror du vi finner noen ryper i dag da, Tuva? Ja. Hvor er de henne? Hvis Kajsa finner, da vil bare jeg ha noen ryper. Vil du ikke? Hvor tror du rypene er henne da? Oppi der. Oppi snøen? Ja.